syfilis. Så en raritetsmelding til slutt, eller kultur som noen kaller det. TV Norge har nemlig kjøpt inn reality-serien Center Party, der en følger lederen i et skakkjørt politisk parti 24/7 over en periode på 10 år. Liv Signy Navarsete sier hun gleder seg til premiera, som natt til tirsdag klokka 3:30. NRK Dagsnytt, Jan Terje Risotto. Jan Terje Risotto Johansen fra Sogn og Fjordane leser nyheter i NRK Dagsnytt. En nyhetsbulleteng skal være nøyaktig 3 minutter lang, men det er ikke alltid like lett å beregne når man har et såpass langt navn som Jan Terje Risotto Johansen. Med narkoman eller kvinne. Så helse. Spanske syke nemlig at ende for fulle mugger. Møre og Romsdal så langt hårdest råka, heldigvis. For jeg har rekningslengere på følgende vittige kommentar. Ja, da det vel bare å pusse støve av spansk kunnskapene. NRK Dagsnytt, Jan Terje med Risotto Jo. Men her om dagen så prøvde nyhetsredaktør Stein Bjøntegård å overtyge meg om å lese nyhende på en såkallet iPad. Jeg svarer han krasst at ende. Vik fra meg, du satan. Du freister ikke meg til å lese opp nyhende på en ny teknologisk døgnflåge. Jeg held meg til radio, jeg og intet annet. Å, du kan tro Bjøntegard ble lang i maska si. Ja, jeg kunne formelig se at det dogget på brilleglasset hanams. Hånoms skal det være. Rolf Kristus. Så skal vi attende til Krakow, der verdens sterkeste kvinnerumpe har blitt kåret denne veka. Tevlinger som gjeng ut på å presse rumpeskalkene sine mot en annan så hardt som mulig, ble vunnet av Ludmilla Perestroikalova fra Sovjetsamvelde. Hun knuste 1800 kokosnøtter mellom skinkene sine, samt venstre handa og deler av anletet til hoveddommeren. NRK Dagsnytt, Jan Terje Risotto Johansen. Se. Ja, det var merkelig. NRK Dags.